I år 2600 før Kristus bygde vi pyramidene. I 1789 fikk vi vår første elektriske lyspære. I 1969 satte vi beina på månen. Og i 1972 ble vi via et kvadrat og 2 rektangler introdusert for vårt sterkeste kulturuttrykk. Levende bilder, tekst, musikk, konkurranse og teknologisk interaksjon gikk sammen for å gi oss en ny og mektig kunstform. TV-spill. I snart 50 år har spillene vokst seg større og dypere, og vi har vokst med dem. Men hvem av oss er best? På en ukjent lokasjon utenfor Oslo står en liten gruppe forventningsfulle deltagere. Ida? Ja, Lars. Hyggelig. Ja, dere skal sikkert også være med oss. De vet ingenting om hverandre eller prøvelsene som venter dem, men de er villige til å gjøre hva som helst for at nettopp de skal bli Norges beste gamer. Nei, men se der, ja. Den går jo inn i skaven, den. Ja, det gjør den. Så du trenger 3 stokker, så legger du dem opp hverandre, og da har du en and. Det er særlig bra, altså. Velkommen til 71 grader no scope. En reality-serie for ekte gamere. Dette er Mentor. Han vil dere bli godt kjent med på kort tid. Dere anser dere selv som gode gamere. Eksperter på moderne konkurranser. Og vårt nyeste kulturuttrykk. Nå skal dere bo i skogen. Da dere stilte dere på dette røde krysset, sa dere fra dere retten til å bruke all moderne teknologi. Mobiltelefoner, spillkonsoller og klokker er derfor strengt forbudt. I tillegg er det ulovlig med all mat og drikke, med mindre det kommer fra nettopp denne skogen. Dere skal konkurrere i lettere spillrelaterte oppgaver om tittelen Norges beste gamer. Skogen er deres venn, men også deres fiende. Naturens spill er i gang. Lykke til. Nei, vent litt her. Hei, du, stopp. Dette går ikke an. Hei. Nå har jeg meldt meg på et sånn gaming-reality-show da, så da forventer jeg litt at vi skal på en måte sitte og spille litt og på en måte vise frem det vi kan innenfor gaming. Og så skal vi faen meg være i skogen. Nå har jeg begynt å bli litt sånn vant til å bo i byen med alt det liksom, det som det medfører, og så skal jeg liksom bare leve på noe bær og finne vatten i en bekk. Og bare gir opp. Jeg er vel ikke helt i mitt rette element. For å si det sånn, jeg traumatisk opplevelse, skjønner du. Jeg gikk meg bort på leirskoletur i 7. klasse. Måtte sove under en busk. Og siden det så har jeg egentlig vært et bymenneske, altså. Jeg har det. Nå har jeg jo levd et liv med ganske faste rutiner i veldig mange år. Så det å plutselig måtte være i skaven over så lang tid, det er ikke helt greit. Det her blir gøy, da. Ut i skogen, og jeg har vært så mye i skogen. Det her kommer til å gå helt fint. Jeg har lært masse om kongler og stein og bark og sånt. Ja, så fikk vi jo vite at det skulle være i skauen, da. Og det ble jo jeg veldig glad for. Det kunne egentlig ikke vært bedre enn det. Altså, da kan vi jo dra på telttur, og jeg har så mye jeg kan som jeg har lyst til å dele. Det er liksom om sevje og fisk og altså, ja, egentlig alt som kan krype og gå. Hoggelg. Når jeg kjenner i det indre, så hater jeg litt deg jo, Mr. Kameramann. Det blir bra. Lære litt nytt om seg selv, og sånn eksponeringsterapi er jo det beste, er ikke det de sier, så ja da. Ja, det blir spennende det. Hyggelige folk her også, det. Hallo! Det er dere. To sekunder på. Skal vi ta det litt? Velkommen! Ja, dere får ikke stå der ute og fryse, si. Ja, jeg heter Bjørn, 28 år, bor i Oslo, landets hovedstad.
Jeg har egentlig alt jeg kan tenke meg i livet. Jeg har kjerring og katter, 2 stykker. Det koster ekstra penger for billett. For jeg kjøpte på bussen. Det er tullete. Det koster ekstra penger fordi jeg ville ta bussen. Ja, først så jobbet jeg på kontoret, vet du, 9 til 4. Men så fikk jeg ordning, så nå kan jeg hjemmekontor. Så nå har jeg jo mye tid til å sitte sammen med kjæresten. Da kan vi se på TV og prate og bake og spille spill og stake lys har vi gjort, og pepperkakehus og... Det er jo drømmen det da, kunne være sammen hele tiden. Dette er jeg har fått seg litt aspekt da. Dette er faktisk samme som Jim Carrey brukte den ene scenen i The Mask når han tok på seg første gang, så det er... Så det eneste, kanskje hvis det var noe, så vil jeg kanskje si jeg savner sånn en kamerat, sånn ordentlig sånn kompis på en måte da, men nå har jeg meldt meg på sånn reality-program for ordentlige gamere. Jeg er en ordentlig gamer, så til og med sånn gamingstol. Så da tenker jeg, da blir det nok noen kamerater, tenker jeg. Det skal jeg tro. Ja. Er det greit at jeg drar på så lenge, eller? Ja. Ja, jeg vet at ikke så mange av oss egentlig har lyst til å være her, bortsett fra du. Ja. Men jeg tror at for at vi skal faktisk jobbe sammen her, så er det viktig at vi har en sterk leder. Ja, det er en god idé. Og da må være meg. Ja. Så derfor synes jeg vi skal helse på hverandre, sånn ordentlig. Sosialt sett så føler jeg kanskje at jeg har litt sånn overtaket her. Noen av de er litt sånn, kanskje litt sånn kleine, litt sånn nervøse da. Så jeg føler at jeg har veldig godt overtaket her da på hele gruppa, og at jeg lett da kan bare ta over ledelsen og bare ta kontroll her. Jo, jeg har egentlig noe imot naturen. Det er masse dyr her. Jeg har allerede blitt stukket på tommelen. Jeg vet ikke om kamera ser det. Og så er det bare det at det er så utrolig mye kontakt med andre mennesker. Og jeg sier ikke at jeg hater de menneskene, men det er... Alt det her er skikkelig dritt. Hei! Oi, ja. Er du som er Nick, ikke sant? Ja, men Vil du ikke komme og hilse på de andre? Nei, jeg liker ikke at folk tar på meg, eller nei. mennesker generelt. Og så er det... Jeg vet ikke om jeg er allergisk mot trær eller et eller annet sånt. Mot trær? Ja. Ok. Du får bare komme bort når du føler for det, da. Det går fint. Folkens, nå er det på tide med utstemming! Ja, så velkommen til meg da, her bor jeg. Det var litt rot den hyller der, hvis jeg setter meg litt sånn. Sånn, jeg heter Frida, jeg er 23 år. Jeg setter meg selv som en flink person, jeg er hardtarbeidende. Jeg vil nok si at jeg er smartere enn de fleste. Jeg meldte meg på denne reality-serien fordi jeg elsker å vinne. Som gamer så går jeg all in, jeg spiller for å vinne. Jeg føler det er ikke noe vits å gjøre ting halvveis da. Vi gir oss ikke før vi har nådd platinum, folkens. Jeg har vært våken i 28 timer, og jeg er fortsatt i toppform. Jeg er hyggelig og imøtekommende og smilende, og hva er det du driver med? Jeg skal ha gass. Du skal ikke være her. Ut! Min største svakhet er nok da at jeg er litt for perfeksjonist. Og så er jeg litt for god til å jobbe i team, sånn at de andre jeg jobber med føler seg mindre verdt når de ser hvor flink jeg er. Du gir deg jo helt feil. Du må ha flere rundkjøringer. Så der kan du ha en. Der og der. Og der og her. Og her. Og her. Jeg er en veldig åpen og hyggelig person. Jeg kommer godt overens med de aller fleste. Det eneste jeg har litt problemer med er kroppslyder og kroppslukt, men da regner jeg med at det ikke blir noe problem her. Oi! Jeg sa det, vet du, at jeg kunne dra på fisk alltid. Husker jeg sa det? Åpna både nord og sør, si. Ja. Så det, ja. Gjennomtrekk? Ja, gjennomtrekk, vet du, kommer fra lydmannen. Fy faen, det er bra, ass. Jeg har egentlig ikke lyst til å stemme på noen, men... Det er ikke det at jeg ikke har lyst til å stemme på Bjørn. Frida sa at jeg måtte stemme på Bjørn. Du er for kjekk for dette showet. Jeg har ikke lyst til å stemme på noen, og jeg regner med ingen andre stemmer på meg heller, så stemmer jeg på meg selv da, så får jeg en stemme jeg også, si. Da er det på tide å telle opp stemmene, folkens. Den første stemmen den går til Bjørn. Andre stemmer går også til Bjørn. Tredje, fjerde, femte, sjette, 20,
alle 8 stemmer går faktisk til Bjørn. Det er ikke det for mye. Vi er ikke 8, vi. Det betyr faktisk at det er du som må dra hjem i dag, Bjørn. Ja. Nei, det var litt dumt det da, men melder seg på en reality-konkurranse. Der er utstemming og blir jo stemt ut da, så det er jo jeg som følger reglene på en måte. Så det er bare trivelig. Det var veldig koselig å ha deg med, men nå må du dessverre forlate skogen. Med 8 av 8 stemmer får Bjørn beskjed om at han må forlate skogen. Han vinker farvel til de andre deltakerne og vender nesa hjemover, mens han reflekterer over alt han har opplevd på veien. Hva er kameraten nå, gitt? Hvor skal du hjem, Bjørn? Jeg skal hjem da. Det var sånn utstemning, og var jo... Fikk jo 8 av 8 stemmer da. Så ja, jeg hadde ikke hjertet til å stemme noen andre, vet du. Det er så mange hyggelige folk. Programleder forklarer at dette ikke er en sånn serie der deltakere sendes hjem via utstemming. Ja, men de stemte jo, de satt på rekke og rad, og jeg stemte jo for meg selv, for jeg synes... Siden utstemmingen var i regi av deltakerne og ikke produksjonen, får Bjørn mulighet til å gå tilbake til de andre. Er det bare å snu da, er det ikke det? Hæ? Gratulerer, Bjørn. Ja, takk. Altså, nå var det ikke meningen å være litt sånn kjip og sette i gang i utstemming og greier, men jeg har sett litt på reality show, og som regel så er det en sånn utstemmingsfase da, så tenkte jeg at de skulle være litt frempå, ta litt ledelsen, og så stemte jo alle på Bjørn, og det var litt sånn, det var ikke meningen å på en måte få frem en sånn negativitet i grupper da, for det er liksom dårlig for liksom team spirit og sånt, og så skal jeg være leder, og så... Men jeg ble litt ivrig, og så tok liksom konkurransestikket litt sånn overhånd da. Så det var litt synd at det ble sånn. Veldig positivt altså. Nå får jeg en ny sjanse. Nå kan jeg vise hva jeg virkelig er god for, kanskje enda bedre enn før. Og det er god stemning altså. Folk er hyggelig, stedet er hyggelig. Dette kan bare gå en vei altså. Oppover da. Hei! Det her skal ikke filmes. Ikke film!